Guten zum Geburtstag, Happy Birthday! Hola! Oslo, Aker Brygge. Aker Brygge! Yes, vi er i lista. Skål! Ja, det mente jeg, det er akkurat. Se her. Dette alle er fra bare denne Aker Brygge. Yes. Hvor mange meter er dette? Cirka 500 meter. 500 meter? 500 meter, og jeg gjør det over 1000 kroner. Og ganske flaske. Hvor mye koster denne flaske? 200-300. Det er nesten, ja, 200-300 kroner. Og jeg, det er mange, ja, sånne, ikke åpnet det. Fordi, herregud, det er helt synsynlig. Men det er sånn poenget at jeg hjelper barnekreft og litt andre folk. Og i dag har vi sett hvor mye det kan man tjene, bare denne brygga. Men ikke kaste pantene, bare ta med deg hjem, uansett hvilken er. Dere kan selge til norsk gjenbruk, uansett hva dere har i sekken. Uten å, må ikke skrives norske pant. Halla, hvordan går det da? Jumpa ut. Og ikke, alle dere kan selge per kilo, vet du. Ja. Så ses vi, ha det bra. Ha det, gutta! Hei, super!